fått på oss det aller varmeste vi har av av klær. Skal vi være med Bergvang på Vikefjell og kjøre hund. Vi gleder oss veldig til det. Min første gang. Jeg har kjørt en del før, men det lenge siden jeg har vært med på fjellet. Så det ble veldig stas. Vi ser på Mare. Vi kom til på fjellet. Her det kaldt, ass. Det sånn 10-12 minus. Som folk på jakke snart. Klar for å kjøre hund? Første gang du skal kjøre? Forventer du noe? Kanskje jeg... velter? Kan være. Håper du ikke gjør det. Gøy å kjøre hunden inn i. Veldig. Sjelden i beina. Sjelden er du sliten? Ja. Hvor da? I beina? Nei, ikke egentlig. Bare med kroppen. Jeg skjønner. Hele tiden konse på å ikke falle. Velta du? Nei. Nei? Ingen gang. Var det skummelt? Gikk det litt fort? Ja, nede her var veldig skummelt.